nå, Sigrid? Jo, nå skal vi seile, kajak, snorkle, litt sånn blanding. Vannet er veldig blått, sånn turkis, det kan dere sikkert se etterpå. Ellers så er det dritvarmt. Hvis dere kunne ha gjort det, kunne dere kjent på ryggen min, da hadde dere kjent ganske godt, egentlig. Hotellets badebasseng. Det er egentlig over. Sånn ser et fly ut nedenifra.